har skjedd. Hæ? Med tidsa dine? Det er mye større. Ikke det? Jo. Er du gravid, eller? Herregud, kan du slutte, eller? Jeg er ikke gravid. Tiss på den jævla pinnen. Nei! Hva faen? Hva er det? Jeg tror jeg har ligget med ham. Husker du den kvelden, eller den helgen, hvor jeg lå med en fyr bare fordi jeg luktet så godt? Jeg tror det er smør. Stygge tegninger, altså. Hei. Hei. Jeg er gravid. Å, shit. Hæ, hva er det? 6 måneder. Så du sparker den ikke, da? Er den sjuk? Nei, den er ikke sjuk. Den er bare en fucking jævla sneaky ninja-baby. Er dette faren min? Seriøst? Har du ligget med han fyren der? Men så var det du som sa at jeg skulle komme inni der. Jeg kan faen komme i kaffetraktoren der hvis du vil. Bare si det. Kom i kaffetraktoren. Boom, så har jeg kommet da. Skal du gi den bort, da? Nei, jeg vil ikke ha med noe deg å gjøre heller. Så vet jeg at du er gravid, da. Det er ikke det første jeg tenker på når jeg ser deg. Det første jeg tenker på er alltid fy faen så pen du er. Eller jeg vil ikke med det. Jeg tror at jeg kunne blitt en god far da. Jeg er sikker på at du hadde blitt en fantastisk mamma, liksom. Jeg har liksom null lyst til å være mamma.